Ok, jeg håper du har klart å henge med så langt. Jeg skal legge ut det spillet her i en sånn halvferdig form, sånn at du kan programmere videre på det. Men det vi skal over på nå, sånn, nå har vi fått alien sånn, til å begynne å vege seg bortover, frem og tilbake, og også nedover. Så det vi skal se på nå, det hvis den der et romskip treffer en alien treffer et romskip. Det ble veldig oversiktlig her, så jeg skal ta og slette den der første gang. Så du kan jo kollapse de her blokkene sånn at det er bedre å se. Høyreklikk, og så trykker du på kollapsblokk. Vær forsiktig så du ikke trykker på delete-blokk. Når du har gjort det, sant? Det her er jo collides ved høyre og venstre. Så kan du sette dem liksom i grupper bort. Nei, det skal ikke duplisere, beklager. Så kan du sette hele det der greiene bort hit, sånn som du har dem borti her. Det her er alle sånn edge-kollisjoner. Det er litt synd at man ikke kan bare lage seg liksom en overskrift over hver av de kollapsa blokkene. Man skulle ha det en sånn der, at man kunne bare skrive tekst inn i her. Det kan man ikke, dessverre. Så. De der dreide seg om kollisjon med siden, og så ramlet ned. Så det vi skal nå over på, du kan jo kollapse alle de blokkene som du har fått til å virke. Sånn at du får plass til å sitte og programmere. Så kan du også gå nedover sånn. Så når, igjen, romskip collides med romskip. Det er jo ikke det som skal skje, men hvis Alien 1 kolliderer med romskip, da skal jo begge to forsvinne igjen, akkurat som før. Vi kan ta ut de her to. Duplisere den. Så når vi der nede, så dupliserer vi den. Og da er jo spillet slutt. Husk på at du må ha collide i to. Da forsvinner også romskip, ikke bare Alien. Collide 1, Collide 2. Og så skal vi ha likedan, sånn, hvis når Alien 2 treffer romskipet, ja, da skal vi fjerne begge to. Og hvis Alien 3, ja, treffer romskipet, så skal også begge to bli bort. Og da er jo spillet slutt. Også hvis de aliensene treffer den nederste, altså kanten her nede, så skal de bli borte og spillet er slutt. For da har de kommet seg ned på jorda. Og det får de ikke lov til. I noen varianter av det her, vi kan ikke bruke en sånn collide-with-collide. Så vi er nødt til å ta ut en annen type collide. Nå på events. Collides-with-edge. Og det er ikke romskip, men Alien 1 with bottom edge. Da skal vi avslutte spillet, og samme hvis Alien 2 går ned der, og samme Alien 3. Så alle de her vil jo føre til at spillet er slutt. Og til det der spillet er slutt, så kan vi jo lage oss en liten funksjon, forhåpentligvis. Og så kan vi kalle den for Game Over. Og når spillet er slutt i sånne spill, så har vi en fin en her på Motion. Stop all sprites. Det betyr at ingen sprites får lov å røre på seg lenger. Og så siden vi har lagt det inn sånn at det der romskipet kan... romskipet er jo borte nå. Du kan jo ikke spille lenger hvis den der game over kjøres. For den blir jo fjernet. Så vi er nødt til å ha at romskipet blir borte uansett. Så vi må fjerne romskipet.
Selv om det ligger inne i det her at ja, vi kan ta bort den der Collider igjen der, for så vidt. Så vi ikke trenger å gjøre det to ganger. Det er Collider igjen som... Nei, sorry. Det var Collider 2 som var romskip. Så vi, i denne blokken så fjerner vi bare Alien. Og så kjører vi programmet ned dit etterpå. Så. Sånn. Så i alle de her tilfellene skal vi ned til Game Over. Så da går du på funksjoner og så drar du denne Game Over-blokken inn i det her. Og når spillet er slutt, så skal jo det romskipet fjernes. Da går du på Add Remove, og så tar du Remove Spaceship. Borte vekk ble det. Vi trenger noe mer inni der. De her kan kollapses og legges i gruppe her, hvis du vil det. Så Remove Spaceship og Stop All Sprites. Skal vi se hvordan det fungerer. La vi det bare gå og spille, og så ser vi hva som skjer når en av aliensene treffer romskipet. Ja, som du ser så ble romskipet ødelagt, og de der rører ikke lenger på seg. Så trenger vi kanskje en liten knapp der det står, eller sånn, at det står Game Over, og så under det en sånn knapp Start på nytt, eller et eller annet sånt. Og vi har, jeg har noen sånne ferdige knapper, mer riktig nok på engelsk, men, så vi burde egentlig kanskje bytte den her labelen til poengkolon, eller i stedet for poengkolon, så skulle det stå points kolon. Så ok, så vi kan programmere inn den der game over-saken, sånn at du kan starte spillet på nytt i neste video.